Ja, så slipper de Floe fri her, og så er det en meget snodig avslutning av Håvard Floe i det Furubotn. Her kommer Sogndal med fire mann. Det er fire mot to. Pasningen når igjennom. Alene med keeper Per Egil Flo. Og Kai Risholt er 2-0. Han nøla litt der, Per Egil Flo. Det så ut som at han skulle misbruke denne sjansen. Og så fikk han med seg Kai Risholt. Og Risholt, han skåra sitt. Innoverskrudda fra Storesund. Ja, det er godt slått, og så er det nesten selvmål fra Morten Christensen. Det er nye corner. Sogndal har ikke tapt siden 6. august. På de siste 11 kampene har de 6 seire og 5 uavgjort. Og her kommer Nadolski, som får lagt inn. Og så er det Kai Risholt, som øker Sogndal sin ledelse til 3-0. Risholt skåra sitt andre mål i kampen. Storesund får med seg Valde til venstre. Prøver skuddet, og det setter Lesijevskij på prøve det fra Storesund. Stadheim igjen, og flikk fra Flo. Pasning fra Bolseth mot Risholt, som vinner denne duellen og får nesten satt inn 4-0. Var vel Ja, så tar han en variant ut i returrommet. Det er et godt skudd fra Flo, og så blir det avverga. Og så går den ballen faktisk i stolpen. Nytt innlegg fra Flo. Og så er Vange sterk i duellen med Håvard Flo, og så går skuddet for botten for Sogndal. Jeg vet ikke om han prøvde på et skudd, eller om det var en pasning mot Flo. I alle fall kan Løvham bryte her ved Birkeland. Ja, det er en god ball. Så er det Låstad som ikke klarer å heade den ballen. Så blir han tatt bakfra av Hiorobo. Får frispark. Her er Terjei Dale. Skal han skåre etter innhoppet i dag, og Dale? Ja, det blir nesten. Avslutningen går rett på Kim Dahl. Overgangsmulighet. Litt holding i trøya, men Per Egil Flo kommer seg fri. Og det er en god ball mot Espen Olsen. Så har med seg Risholt inn i feltet. Han skyter sjøl, Espen Olsen! Og det er 4-0 til Sogndal. Og det går fort når de tar den overgangen. Espen Olsen, som ikke hadde så mye å stille opp med på Fosshaugane. Vi ser Sogndal-laget ta bølga framfor saftkokerne. Og